Ok, jeg holder på å bytte skaft på sopekosten. Det knakk i vinter. Og det jeg har gjort er jo å skjære bort den dårlige delen. Lustig som lå inni her. Fjernet den skruen jeg hadde inni der. Og så har jeg spisset den på nytt. Og da er det å få festet den igjen. Så skal den være litt grann teit da. Så da slår jeg her oppe. Det er jo det vanlige. Den bare vri den sånn at den... For det skaftet her, det er ikke helt rett. Så da er det å slå her oppe. Skal ikke slå der nede. Så da har den kommet seg inn, og det er ganske teit. Men så må få feste den inni her. Det gamle hølet, det var så dårlig at jeg måtte lage et nytt, eller må lage et nytt. Da må jeg borre litt, tenker jeg. Hvis jeg kan finne et borr som passer. Først og fremst må jeg ha en skrue som passer. Det kan det hende jeg har den her. Der har vi en del syrefast. Det burde gå inn i. Prøver den. Det er Torx. Det var drillen. Litt stor den Torxen her, tenker jeg. Der. Den gjenger seg selv. Så da er det i grunn bare å skru rett ned. Der omtrent. Sånn. Da burde kosten holde i stund til. Skulle tro. Thank you.